spise mat og drikke vann og Coca-Cola, men det ulovlig for oss å ta med ett menneske inn I teatersalen, som jo et lokale som fem ganger så stort minst, og det synes vi et, ja, vi synes det uforståelig egentlig. Så tusen takk til deg, Ingrid Veme Nilsen, avdelingsleder for dramaturgi og det med den norske teatersalen. Skal I hvert fall ikke ha NASAs lille lekefart I Perseverance utvannet, landet på Mars, nye norske kiler av der ombord. Men det ikke bare de som bygget denne som kommer til å følge landingen med spenning. I USA sitter nemlig sjefsbygget for et lite helikopter som også med, over fjerde grip. Jeg vet ikke om det nervøs det som beskriver det best, men det det klart det kribler jo godt I magen nå, det skal ikke passe noen annen. Og Håvard Fjerdrip har god grunn til å kjenne på kriblingen. For dersom alt går etter planen blir han verdens første pilot på en fremplanet. Og oppdraget? Nei, det jo det å fly da. Det ganske enkelt idé. Først ut på rett og slett, og så fly rett opp og ned, og så bare henge det et litt stund, og så kom det på bakken igjen, og så vil det etter hvert prøve å fly litt rundt og komme tilbake, og så videre. Men å fly et helikopter på Mars alt annet enn rett frem. For først må hele NASAs fartøy med grip sin hatterbygge overleve landet på Mars. Da det en ganske avansert sekvens da, som ender med at helikopter rett og slett detter ned på beina sine på bakken eller roveren. Og så kjører roveren et stykke unna, og så gjennomkjører vi våre eksperimenter. Og så kommer den virkelige testen. Vil et helikopter I det hele tatt ta av og rette I den uhyre kulen av dens fart på Mars? Det som både merkbart med helikopter, at proporsjonene ganske annerledes enn det du får her på jorda. Pluss at rotorene mye større forhold til resten av helikopterne som vanlig på jorda, fordi det så lav tetthet I atmosfæren, der det bare 1% av tettheten I atmosfæren på jorda. Ja, det gjør selvfølgelig at du kan produsere mye mindre elektrisk med den samme rotor. Det noen minutter til Mars med signalene som sammen. Så du kan ikke sitte med joystick og syne med rundt? Nei. Vi studerer da selvfølgelig forholdene før hver flyvning, og så laster vi opp sekvensene som beskriver hvordan den flyvningen skal foregå. Dette først og fremst teknologiutprøving og nybrottsarbeid, der målet ligger I fremtiden. Vi kan motrette fly og se det på krig på en effektiv måte uten å være hindret terrenget. Det kan være for fremtidige overgang, det kan også se for deg enda lenger frem for astronauter på Mars. Men det lille helikopteret fra Gemini allikevel utstyrt med et par kameraer. Dersom alt går etter planen, så håper Håvard Fjerdrip å få en del bilder fra det. Og hele denne landingen kan følges også på NRK I kveld når Perseverance skal ned på Mars. Skal få koronastøtte selv om boliger står tomme. I går fortalte NRK at investorer med mange utleieboliger kan la dem stå tomme, slik at de taper nok omsetning til å få støtte. SV vil ta ut utleiemarkedet av koronaordningen, men det vil ikke næringsministeren. Jeg skulle selvfølgelig ønske at vi ikke hadde korona, og at næringslivet fungerer det samme mål. Men det var jo lest flere artikler vi kan få om at utleiemarkedet annerledes da. Det skyldes at studenter ikke Svarene svarer ut på spørsmålet jeg spurte om. Synes du det godt at det var boligene stå tomme for å få penger? Ja, og svarene mitt at jeg skulle ønske ikke var sånn, men korona ikke sånn. Og spørsmålet synes du det greit at de gjør det? Jeg synes at de som har fått 30% eller mer I omsetningsfall skal ha støtte gjennom denne ordningen. Skjønner du?
om at det kan bli aktuelt med et noe lavere tak på ordningen. NRK har tidligere meldt at 5 store selskaper har fått nesten halvparten av alle pengene fra den nye kompensasjonsordningen. I dag blir det bestemt om vaneheia-dømte Viggo Kristiansen får saken sin gjenopptatt. Kristiansen ble dømt til 21 års forvaring for å ha drept 2 jenter I Kristiansand I mai 2000, men har hele tiden nektet skyld. Det 7. gang gjenopptakelseskommisjonen har vurdert saken til Kristiansen, og leder Siv Hallgren sier dagens vedtak grundig vurdert. Det kommer et vedtak som grundig, og som går over 100 sider I hvert fall, og som da vil inneholde en god del gjengivelser av partenes samførsel og kommisjonens vurdering. Hva det som gjør at det blir så stort omfang på det? For dette mye lenger enn tidligere avgjørelser. Vi har mottatt veldig mange skriv I sakens anledning, så det mye som anført også underveis, som tar en stor plass I vedtaket. Betyr det at dere går inn I på en måte alt av punkter I saken? Ikke nødvendigvis kanskje hvert eneste punkt, men vi går inn I det aller meste av det som har vært anført, ja. Og hva da målet med tanke på at dette skal være et grundig og godt svar? Det gjenspeiler nok den grundighet som kommisjonen har arbeidet med dette, vil jeg mene. Og det en sak som rett og slett veldig oppfattende. Intervjuer her Thomas Sommerseth. Russland varsler en ny test av rakettvåpen sør for Bjørnøya de neste dagene. Dette kan være et svar på at amerikanske bombefly utplasseres I Midt-Norge, skriver nettstedet The Barents Observer. Testene skal skje I internasjonalt farvann I Barentshavet. Men det går dagsnytt, Jon Brandes. NRK Nyheter. I dag blir det kjent om Viggo Kristiansen, som dømt I Baneheia-saken, får gjenopptatt sin sak. Det 7. gang gjenopptakelseskommisjonen har vurdert om Kristiansens sak skal få en ny behandling. Kristiansen ble dømt til 21 års forvaring for å drepe 2 små jenter I Kristiansand I mai 2000. Men han helt tiden nektet all skyld. Thomas Sommerseth, redaksjonssjef I NRK Sørlandet. Du har jobbet med denne saken siden de 2 jentene ble funnet drept for 20 år siden. Kommisjonen har avvist Kristiansens sak 6 ganger siden 2008. Hva skal til for at han får gjennomslag denne gangen? Altså det må jo være at kommisjonen kommer til at det bevis som egnet til frifinnelse. Og da må man jo gå inn og se på hva som nytt. Og om det noe nytt, om det på en måte der det spriker, fordi man på den ene siden kan si at alt dette har vi jo hørt før. Dette var jo med I rettssaken, dette ble belyst, dette fikk politiet spørsmål om. Men så det gnagd så mye den materien over årene, at andre vil hevde at her det åpenbart nye opplysninger, viktige detaljer som ble oversett den gangen, og nå må dere forstå verdien av det. Så det et veldig sprik I grunnlaget for hva man skal ta utgangspunkt I for å ta denne vanskelige avgjørelsen. Ja, hva var grunnlaget for dommen mot Kristiansen den gangen I 2001 falt dommen? Ja, det to viktige ting. Det tilståelsen til bestekammeraten Jan Helge Andersen og kvaliteten I den. Om den fortsatt skal ses på som troverdig eller om det sprekker som så store at den ikke gjelder lenger. Og så det summen av bevis. For det jo ikke funnet ett fellende teknisk bevis mot Viggo Kristiansen. Det summen av DNA som kan vise spor av to menn. Ja, feil, men summen av opplysninger og bestekammeratens tilståelse det viktigste. Så hvilke beviser eller bevis det forsvarerne til Kristiansen nå mener gir grunnlag for en ny behandling? Ja, vi har egentlig vært litt inne på det allerede, og DNA en viktig forutsetning. Var det slik dommen la til grunn at det bevist at det var spor fra to menn? Eller det slik som advokaten til Kristiansen hevder at her finnes det ikke sikkert spor av to menn? Og da må man inn og se på kvaliteten I prøvesvarene og hvor lite materiale de tok utgangspunkt I. Det et sikkert svar eller det et usikkert svar? Så det mobildekning som gir en åpning på 40 minutter for gjerningen pluss tid til å komme inn og ut hvis det ikke var dekning på åstedet. Om det var dekning på åstedet eller ikke en annen stor diskusjon. Så hvilke mulige utfall blir det I dag?
Ja, det jo nærliggende å si at det blir nei igjen, men det vet vi jo ikke. Denne saken har vært i behandling i 3,5 år. Det har vært 15 møter de to siste årene, så det må jo være noe som kommisjonen diskuterer. Så jeg velger å si at det et åpent utfall, da. Men, må alle være enige? Nei, de må ikke det. Det 5 medlemmer I kommisjonen som har behandlet denne saken fra start til slutt. Og det kan avvise et svar som med dissens. La oss si 1 eller 2 mener at den må gjenopptas, mens flertallet sier nei. Det vet vi ikke helt sikkert. Så hvis Kristiansen får medhold I kommisjonen, at saken hans blir gjenopptatt, hva gangen videre da? Ja, da må det tas noen valg. Det ene jo man bare påtalemyndigheten sier greit, her ikke bevisene gode nok, så da du fri. Men mest sannsynlig så tenker jeg at det blir en tiltale og en full rettsrunde til. Takk skal du ha. Thomas Sommerseth, redaktør I NRK Sørlandet, som har fulgt Baneheia-saken helt siden 2000. Let's begin to listen to one another again. По праву гордятся и устойчивостью своей экономики. We love you. The new variant may be associated with a higher degree of mortality. Hear one another. Yeah. Let's start afresh, all of us. We will be back in some form. NRK Nyheter. I Hviterussland blir opposisjonens fremste kandidat før presidentvalget I fjor nå stilt for retten, anklaget for korrupsjon. Viktor Babariko ble arrestert før valget og kunne dermed ikke stille. Han har hele veien sagt at anklagene falske, og at regimet til Alexander Lukasjenko ønsket å fjerne ham som konkurrent. Babariko risikerer nå 15 år I fengsel, og korrespondent Jan Espen Kruse, hva det konkret Babariko anklaget for? Ja, han anklaget for å ha tatt imot bestikkelser noen uker før presidentvalget I august I fjor, så ble det funnet nærmere 1 million amerikanske dollar I hjemmet hans ifølge anklagene. Han også beskyldt for å stå bak hvitvasking av penger I stort omfang. Disse beskyldningene de kom altså da det viste seg at Viktor Babariko hadde relativt gode sjanser. Han var den beste kandidaten fra opposisjonens side I forbindelse med presidentvalget. Og han kunne altså, hvis han hadde fått lov til å stille, kunne han ha vunnet hvis disse valgene hadde foregått på en rettferdig måte. Og har Babariko kommet til orde I den rettssaken mot ham som nå foregår? Altså via sin advokat så sier han at det siste året, tross all motstand for opposisjonen, har det vært en seier over på den måten at hviterusserne har vist vilje til å demonstrere, og at de ikke lenger bundet av regimet sånn som de har vært tidligere, sier han. Han mener også at metoden som Lukasjenko-regimet bruker mot opposisjonen preges av middelalderen, og at løgn og mørke tider ikke kommer til å vinne. Han understreker at opposisjonen kommer til å vinne etterhvert, men situasjonen jo ikke så lys akkurat for øyeblikket. Fortell litt mer om Babariko. Hva slags bakgrunn har han? Ja, han ledet en bank I Hviterussland. Det var en del av det russiske storkonsernet Gazprom. De har en bank, altså russisk storbank, men også en avdeling I Hviterussland. Og det var den Babariko ledet. Han hadde dermed gode forbindelser til Russland. Og noen hviterussiske kommentatorer mener at han utgjorde en spesielt stor trussel for president Lukasjenkos gjenvalg ved det at han kunne være en aktuell person for de russiske lederne til å lede Hviterussland videre. Så at han var en sentral
næringslivsperson i Hviterussland, hadde en viktig stilling der. Og så kom altså vestlige land i går med en ny oppfordring til hviterussiske myndigheter om å sette politiske fanger fri. Har det noe effekt i det hele tatt? Nei, det har nok ikke det. Det blir jo en ny oppfordring i rekken av mange tidligere, og hviterussiske myndigheter med Lukasjenko i spissen har jo blitt utsatt for straffetiltak, sånn at effekten blir nok ikke stor. President Lukasjenko er innstilt på å fortsette å slå hardt ned mot den politiske opposisjonen. Han beskylder vestlige land for å stå bak disse protestene og organisere dem, og alt tyder på at rettssaken mot Babariko kommer til å fortsette. Man risikerer altså, skulle han bli dømt på alle punkter, så risikerer han Hviterusslands strengeste straff, som 15 år i fengsel. Så jeg tusen takk til deg, Russland-korrespondent Jan Espen Kruse. Sist desember brant en stor, midlertidig teltleir ned i Bosnia. Hundrevis av mennesker, flyktninger og migranter har siden måttet sove utendørs i ned mot 15 kuldegrader, og de fleste av dem da menn fra Midtøsten og Asia, men det flere barn blant dem. Roger Sibrin Bruland, vår korrespondent, hvordan situasjonen for disse menneskene nå?